Nå så skal jeg da følge Øystein til Gardermoen, for han skal jo da tilbake til Bergen igjen og på jobb. Så det blir superrart. Det blir utrolig kjipt å reise for Line. Jeg har ikke lyst til det, men sånn er det bare. Jeg må komme hjem og komme i gang med jobbing og betale regninger. Jeg kommer til å savne Øystein veldig mye. Det blir rart å på en måte legge seg og ikke ha han ved siden av meg da, og våkne opp til det hele på en måte, når du på en måte har blitt så vant til det. Det har liksom blitt hverdagen da, eller nye, hva skal jeg si, ja. Ja, blitt den nye hverdagen. Det blir trist at han skal dra, men samtidig så kanskje det er litt greit da, å få litt pusterom. Hvor leverer jeg inn komforten? Her? Litt sånn check-in. Nei, for faen, ikke det der da. Jeg har ikke peiling. Nei, det er... Ikke du på en av de greiene. Faen, jeg har ikke peiling. Det er jo knoll og tått på tur da, for å si det sånn. Jeg er litt grann sent ute nå. Ja, ok. Vi er jo ikke akkurat de mest strukturerte personene når det kommer til liksom sånn tidsperspektiv og planlegging. Ja, han må jo faen meg få sjekke inn den jævla koffen sin snart. Vi har egentlig ikke litt kontroll. Der, ja, det er forbedringspotensial da, for å si det sånn. Der, ja. Øystein. Ja. Der. Ja. Vi må kjappe oss på den. Ja, men det er jo ikke tid til dette. Så nå vet jeg egentlig ikke hva klokka er. Ja. Ja. Q. Ok. Så kommer det sånn piss at jeg ikke... Verdens tar kontakt i innsjekningspunkt. Din flyvning er stengt. Kjeften på dere. Min flyvning er stengt. Jeg er helt ute i den flykken. Det er NADA-kontrollen. Hverken han eller jeg vet hva faen vi skal gjøre. Det sto at flyvningen hans var stengt, så jeg vet ikke om det ender opp med at han ikke får dratt. Jeg vet ikke. Jeg skjønner ingenting nå. Han klikker jo gjerne til Øystein også, for han... Ja. Jeg er litt sein, jeg. Ja, nei, jeg er litt sånn og holder på 70 her, tenker jeg. Okay. Du må passe dit, ikke sant? Pass. Okay, han sa at... Han kunne skifte flyet til 18.35. Ja, det viste seg jo det at gaten den var stengt, så det vil jo egentlig bare si det at vi rakk ikke det flyet. Jeg kan flytte det. Ja, bare flytte meg over. Ok, tusen hjertelig. Skal jeg gjøre det? Ja, tusen takk for det. For da får du sent bagasje. Så det er jo jævlig gøy. Løpte rundt i hele forbannet flyplassen og dummet meg totalt ut. Men sånn er det, så må man bestille en ny flybillett og betale en formue for det. Så det er jo digg. Det er i hvert fall litt bedre tid nå, da. Er du nysgjerrig på hvordan det går med meg om dagen? Samboerskapet til Rikke og meg. Øystein og meg. Mokka babe. Øystein og Per Ivar. Hva med dritt og sola og koser på deg og sleiker deg. Klikk deg inn på Dplay og se på X and the City. Trykk inn på Dplay og se X and the City. X and the City!